Mitt navn er Oda Løvseth. Jeg er 25 år, og i Heimevernet fungerer jeg som lagfører i HV-05. Akkurat nå så befinner vi oss på Terlingmoen, hvor det militære skytterlandslaget har landslagssamling. Akkurat nå så holder vi på med en rangeringssamling inn mot et militært stevne i Sveits. Og det militære stevnet i Sveits, det kommer til å være vårt VM-uttak i år.